Det bekymringsfulle med utsettelsen og forsinkelsen knyttet til både Kårstø og Mongstad-rensingen at det går inn i et bilde av at nesten alle viktige veivalg og vedtak vi skal føre for å nå målsetningene våre i klimapolitikken skyves ut i tid. Under denne regjeringen så har man altså da først stoppet grønne sertifikater, så satt de i gang igjen, kanskje det vil være en 5 års forsinkelse. Vi vet at en tredjedel av klimautslippene i Norge kommer i transportsektoren. Det viktige er da å sørge for at vi får bedre og mer miljøvennlige biler, busser, transportmidler, men også at vi gjør noe med hvilke drivstoff de går på. Regjeringen kuttet ut det viktigste virkemidlet knyttet til biodiesel, og har ikke laget noen ny strategi knyttet til drivstoff. Det forsinker overgangen til en renere transportsektor i Norge. I Stortinget så stemmer de rødgrønne mot forslag om mer miljøvennlig kollektivtrafikk, stemmer imot forslag om mer energieffektive bygg, stemmer imot forslag knyttet til å gjøre noe med å skifte ut bilparken raskt. I tillegg så har vi altså hatt en god satsing på flere forbrenningsanlegg og fått utviklet mer fjernvarme i løpet av de siste 10 årene. Men dette torpederes for øyeblikket av at tilgangen på boss, eller søppel som østlendinger kaller det, stoppes nå av en brenselavgift som bidrar til at faktisk flere forbrenningsanlegg vurderer å bruke fossile brensler inn i disse forbrenningsanleggene. Poenget er at 2 år etter klimaforliket så står vi lengre fra å nå målene vi har satt oss i fellesskap enn det vi gjorde når vi forhandlet om det. Og kan statsministeren nå forsikre oss om at vi får en strategi som gjør at vi når målene i klimaforliket, og kan han garantere oss, og jeg ber ikke om hånden på hjertet denne gangen, men kan han garantere oss at vi vil oppnå Kyoto-målsetningene våre? Statsminister Stoltenberg. Denne regjeringen har lagt fram politikk og kommer til å legge fram ytterligere forslag til politikk som gjør at vi både når våre Kyoto-målsetninger og i tillegg når de målsettingene formulert frem mot 2020 som går utover Kyoto-avtalen. Det regjeringen har gjort er jo 2 ting. Det ene er å trappe opp, heve ambisjonsnivået i klimapolitikken, ved at vi for det første har sagt at vi ikke bare skal nå Kyoto-målsettingen, men i motsetning til den forrige regjeringen så har vi sagt at vi skal overoppfylle Kyoto-målsettingen med 10 prosentpoeng. Det er viktig fordi det bidrar til større utslippsreduksjoner, og det bidrar til overføring av økonomi, finansielle ressurser fra den rike til den fattige verden, noe som er avgjørende for å få den fattige verden med på en avtale, noe som er avgjørende for å få store nok kutt. Så det er punkt 1. Vi overoppfyller Kyoto-avtalen, i seg selv viktig, men bygger også tillit mot u-landene. Det andre vi har sagt er at vi skal redusere utslippene med 30% innen 2020. Det går utover Kyoto-perioden, men det har vi sagt at vi skal gjøre dels gjennom betydelige reduksjoner i vårt eget land, og dels gjennom å bruke de mekanismene som er i en internasjonal avtale om klima, altså de samme mekanismene som i dag er i Kyoto-avtalen. Og det tredje vi har sagt er at vi skal være karbonnøytrale. Det er 3 store ambisjoner, 3 skjerpinger av ambisjonsnivået, og vi er altså i gang med å følge opp det både nasjonalt og internasjonalt. Betydelig skogsatsing, betydelig samarbeid med mange land for å redusere utslippene der, men i tillegg betydelige tiltak hjemme. Dobling av jernbaneinvesteringer, mer enn dobling av bevilgningene til Enova til fornybar energi, gjennomføring av EUs kvotedirektiv som bidrar til at det blir en pris på karbon i store deler av norsk økonomi, og dermed redusert utslipp, mer økonomisk gevinst ved å få fram rensing og redusere utslippene. Og også nye byggeforskrifter som bidrar til at man reduserer energibruken i bygg. Så vi er i gang både med betydelige tiltak hjemme og betydelige tiltak ute, og kommer til å oppfylle våre målsettinger. Jeg kan ikke annet å gjøre enn å konstatere at statsministeren nå sier at han garanterer for at vi skal nå Kyoto-målsetningene våre. Det er ambisiøst. Det er ikke der vi kan lese statistikken per dagsdato når det gjelder utslipp i Norge, men det er det altså mulig å måle statsministeren på for velgerne før neste valg. Og det dreier seg ikke bare om å kjøpe kvoter i utlandet, det dreier seg også om våre hjemlige utslipp. Men det er altså sånn at vi vet at når vi kjøper kvoter i utlandet, så er det nå dokumentert at bare 27 øre av hver krone vi bruker på kvotekjøp faktisk bidrar til klimareduksjoner. Resten går vekk i administrasjon og at tiltakene ikke fungerer. Da er mitt spørsmål, er statsministeren like sikker på at så mye kan tas med kjøp ute, og at det er like effektivt som man har trodd tidligere?
Eller det sånn at vi nå trenger en mye klarere strategi og faktisk forslag til dette Stortinget som gjør at vi kan få til den teknologiutviklingen og endringene som nødvendig for å få gjort noe med miljøutslippene og klimautslippene i Norge? Statsminister Stoltenberg. Jeg mener det er nødvendig å gjøre betydelige tiltak både ute og hjemme. Det er viktig med tiltak hjemme, for det er viktig at vi får ned våre egne utslipp. Det bidrar også til å utvikle vår egen teknologi. Men det er også viktig med betydelige tiltak ute, dels fordi at vi der får mye større reduksjoner i forhold til pengene vi bruker. Det ser vi for eksempel på skog, der vi får til veldig store reduksjoner i utslippene, store og raske kutt til ganske lave kostnader. Og så tror jeg det er veldig viktig å skille mellom de kvotene som er egentlig klimakvoter, nemlig EU-kvotene. Og der har det kommet fram lite kritikk når det gjelder hvordan de fungerer, at det bidrar til reelle reduksjoner. Når det gjelder u-landskvotene, som jo egentlig ikke er klimakvoter, så er det mer diskusjon. Fordelen med u-landskvoter er jo at det går til u-landene. Og vi er nødt til å bruke penger i u-landene dersom vi skal få u-landet med på en avtale. Det er ingen tvil om at det kvotesystemet man har i EU er bedre enn u-landskvotene. Problemet er at da bruker vi penger i Tyskland i stedet for å bruke penger i India, Brasil og Kina, og vi må bruke penger i de landene for å få dem med, og det er avgjørende for en avtale.